Fra 1977 til nå har jeg klatret og detinert. På veien har jeg brutt noen bånd, og dem får jeg ikke reparert. Jeg tjente en million og fikk skattefridrag, men hele million gikk i barnebidrag. Nå har jeg silikon og en vellykka kar, og her står jeg. Alt det der ville vi aldri endre på.